Lotser den ut til Joachim Pesson som prøver seg på hele mål. Og der går det I mål. Og det Inge André Olsen som sist på det. Ja, det det midtstopperen. Og nå kan champagne så smått tas fram fra kjøleskapet. Der kommer det tre. Men får det 1-0 her så det tilbake I det gode selskap. Kommer ut I rette rommet. Hjørnesparket som blir bokset ut av keeper. Ja, Holten, og den forandrer retning. Der den lange tåa der til Inge André Olsen. Der midtstopperen som sist på banen. Norway sun coming up with the morning light. Bare serverer den ballen, kommer litt skrått inn, det triller de langhjørne, og de tilbake I tippeligaen. Og nå igjen 7 minutter I underkant av det ordinære tid. Får du I fotball ekstra.